Norge, mitt Norge, så sover du tyst i vinterens skinnende sale. Og ingen kan drømme så lett og så lyst når elvene synker i dvale. Og ingen kan smile så stille og glad når meisenes fløyende stemme dør av og skogene sover i dale. Norge, mitt Norge, så gi meg en vår med sol over vuggen og vannet. Men hør meg, ja, hør meg, når dagen foregår og aftenen skygger min panne. Da lær meg å visne, og Norge, min mor, da red meg en seng i din hellige jord, når sommeren drager av landet.